Stort sett jeg var rolig og avslappet. Jeg vet jo stort sett hva jeg holder på med. Men det er klart, første gangen du traff på en haj, så banket kanskje hjertet litt raskere. Men etter hvert så du lærte dem å kjenne, og sånn er det med det meste. Når du ser på adferden, så leser du en haj hva den egentlig kan holde på med. Og, ja, da kan du slappe av litt mer. Men når det gjelder haj, så skal du aldri slappe helt av. Du skal aldri snø ryggen til en haj, for det er opportunister. Og det er klart, de kan benytte anledninger. Å begynne å svømme fra en haj, som enkelt har gjort i Rødehavet, det er utrolig dumt. Da er det omtrent som en katte. Det her er noe som prøver å stikke av. Da må vi bort og smake på det. Og når en haj smaker på oss, det tåler vi ikke. For meg så er det at jeg må ha øye på den, ha front mot den, og vise at jeg er stor. Det hjelper bra. Tigeren, han snur da. Ja, det er ganske stor forskjell på biologi og fisk i Norge i kaldt farvann. Det er delt opp hovedsakelig i nordisk kaldt farvann, i temperert zone, sånn som Middelhavet, og tropisk farvann i beltet rundt ekvator. Så det er ganske stor forskjell. Og artsrikdommen øker jo lengre mot ekvator vi kommer. Så det er en naturlig resultat av varmt vann, så vil artsrikdommen komme. Det jeg har vært mest fascinert av i Thailand, det er to ting. Det ene er temperaturen i sjøen, som gjør at vi på en måte kan gå ned og dykke i t-skjorte og shorts, eller i kort våtdrakt. Vi kan være på 30 meter og oppleve 27-28 grader i vannet. Det er jo en kjempefascinasjon. Og så er det et såpass sterkt sollys at du på en måte har fargene, uten å bruke kunstig lys, så har du fargene mye djupere enn det vi er vant til når vi er her oppe. De som driver og tar en dykkesertifikat og starter dykkene sine i sydligere breddegrader, og tror de kan å dykke, og kommer tilbake til for eksempel Norge og begynner å bale med en tørrdrakt, de opplever at det er forferdelig mye vanskeligere enn det de opplevde den gangen de var i sydligere breddegrader. Vi har en dykkebåt Calypso. Og den er jo på 33 fot, og vi kan regne med, vi kan ha med rundt 10 dykkere da, i båten. Og vi har skiftet motor inn, så nå fungerer den ganske bra. Og det er jo et verdifullt verktøy for å komme ut og dykke på plasser hvor vi ellers ikke kan dra. Med åpen båt så har vi begrensninger, sånn som grip og smøla, og dra dit med åpen båt. Det er for risikabelt i forhold til været vi har her på Møre. Når vi har sånn som Calypso, med forholdsvis stor båt, med selvlensende dekk, med dekkshus, og med en båt på slep som kan fungere som å plukke opp dykkere som roter seg bort, så fungerer det ganske bra.
Nei, det jo selvfølgelig veldig avhengig av hvor hen du dykker hen, men det klart at det jo ikke bare biologi og dyreliv vi finner på bunnen. Er vi for eksempel i nærheten av en kjent fiskeplass for eksempel, så er det jo litt sport å plukke med seg masse sluker og fiskeutstyr. Vi har jo enda funnet hele eska med sluker som ligger ned på bunnen. Vi mennesker, en ting vi er virkelig flinke til, så er det forurensning. Og i sjøen så ser vi nesten på hvert dykk, ser vi resten etter ting som er mistet eller kastet på sjøen. Det er boss. Overalt finner vi ting som ligger på bunnen som ikke skulle vært der. Og på sikt så er det jo helt klart at sånn kan vi ikke fortsette. Og det er jo skikkelig forurensning. Sykler og alt mulig rart kan kastes på sjøen. Det er liksom ikke den ting som ikke kan kvittes på den måten. Og en annen ting, rett utom Bremsnes fergekai, også ligger det et gammelt pengeskap som er brutt opp, som er kastet. Også masse andre ting, krukker og mye rart som folk skal kvitte seg med. Da har de bare dratt ned på fergekai og kastet det ut ved kaja. Og en annen ting som har vært for vanlig de siste årene, det er golfballer. Det er klart i enden av Seivika, det har plukket en, ja, kanskje en, rundt en 50 stykk golfballer bare jeg. Så det er tydelig at det ikke er alle som får hole in one der inne heller. Og likens til og med midt på havna i Nordsjøen har finnet golfballer utenfor fergeleie, gamle fergeleie på Bremsnes. Det finner vi golfballer nesten på hvert dykk. Det merkelige er at vi finner av og til ting som absolutt ikke skulle vært på bunn. Blant annet biler på plasser hvor det ikke er nærheten av vei. Så det er tydelig at de har dratt ut biler med båt og dumpet dem. Jeg dykket på Stavnes fyr for 2 år siden, og plutselig på beste plassen hvor det er fin biologi, så ligger det en svær porselendass som noen har kastet fra seg. Og garn, fiskeutstyr, rusa og teina, det ser vi resten av overalt. Noen folk setter ut teina og ruser på plasser hvor de ikke har sjekket bunnen. Og det er helt klart når iletauet er 10 meter, og det er 20 meter djupt, så sier seg selv at det kan ikke fungere. Og det er folk som må lære seg å bruke havet på riktig måte, og lære seg å finne ut av et sjøkart at dybdene stemmer med den redskapen de setter ut. Det er alt for mye redskap som mistes på grunn av ukyndighet, at folk vet ikke hvor de setter den. Og vi må bli flinkere til å vare på miljøet, og kutte ut mest mulig av det som forurenser. Selv på det vi regner som åpent hav, så finner vi det som ikke skulle vært der. Så det er, vi mennesker må bli litt flinkere og ikke forbruke havet på den måten. Ut av syne, så er det liksom, da er ikke noe problem. Men på lang sikt, så blir det helt feil.